God dag, Ragnar. Første dag på skolen. Frokost. Men god morgen, hvordan det på første dag på skolen da? Spent? Trøtt. Hardt liv, opp klokka 8. Litt stress med den crash-course-greien. Ja. Ja, det jo veldig greit. Og med på full kvinta, mener du? Ja. Vi gleder oss. Ja, det blir nok bra. Hvor mange grader det med til da? 42. 42, ja. Kan du mitt hjelp? Jeg vet ikke hva. Nei, jeg tror ikke jeg heller. Hvordan er det å være for sent på første dag da? Jeg kom ikke som en surprise. God start på året. Se på standarden i hvert fall. Det er her, og vi er hvor? Ikke. Men da er det i hvert fall mellomtopik, da. Da må vi gamle på at det er inn der. Det ser ikke ut som en klasse. Jeg håper det. Ja, det gjør det hvertfall ikke. Nå blir vi semester here. So this is art 455A. Første time, første dag. Nå litt langt. Tenk at det greit nok nå første gangen. Men nå når vi skal ha tre andre fag, og alle skal sikkert gå gjennom samme greiene. Jeg trøtt allerede. Tre ganger. Ja, vi får se. Snøhvit. Sånn kan det gå. Så en god dag så langt. Veldig god dag. Jeg er veldig happy. Nå sparte vi sånn cirka 10 000 kroner. Kutt vekk det. Vi får i hvert fall ta fire fag i stedet for fem. Ja, et fag hjemme. Et gøy fag hjemme. Faktisk, veldig gøy. Chill. So far it's been walking. In the heat, it's warm and hard. It's now like Christmas. And now it's scooter time! Yes! And we lived happily ever after. Thank you. That worked. Oh, that's nice. She's probably picking up. Hello. Pick up! Pick up for room 13. Yes. Chillers. Yeah. So, enough skateboarding for today. One will. Jeg har sett veldig mange usårige på skateboard. Oh, are you alright? I'm good. Okay. Yeah, I'm good. Og forresten så er det mandag, så vi må se Rick and Morty. And we are off. Greit måte å komme seg frem her.
fortsetter vi sånn, kommer vi på tida, jo. Ja, nå raser den ut, men... Og så blir ikke hun sur, da, eller? Difficult. All right, let's have some more all you can eat. Should we leave that one open? Yeah. Yeah. Yes, so dinner time. So this is where we eat every day. Our free meals or prepaid kind meals. Of, yeah. Almost free. Free. Almost free. What do you think? Yeah, I said healthy today. What happens now? Workout. Yeah. Workout. Workout.